Da er vi tilbake i et av verdens mest skrekkslag. Ja. Er det noen som går allerede? Ja. Ja, vi skal begynne rett med den gåinga, ja. Vi bare tar og popper en liten noko her først på siden, liksom. Åh, god lyd. God lyd. Raspberry Blast, liksom mer retro-design. Love it. Hva er det som skjer her, da? Det er ikke noe skummelt her, vel? Jeg synes de nevnte sist. Åh, fy faen, jeg skal ta den fossen her, liksom. Jeg synes de nevnte sist gang at det her var hjemmet til ei viss Martha. Men Martha, hvem kan det være? Her ser jo ikke ut som et sted hun der syke dama med pickaxen kunne bodd, kanskje? Og det er lyden. Like jævlig som alltid. Jeg får vondt i magen av å spille spillet her allerede. Nå finnes ikke noen i spillet her jeg mer redd for enn hun der. Ja. Og hun kommer til å chase meg inn der, så må jeg ta og stresse med alt det greiene her på en gang. På tide som jeg får hun rett i ræva. Det er lov å si. Vi må explore litt, da. Pick a bandage. Hiding spots. Det er veldig viktig, ja. Jeg skal ikke inn i noen av de der, tenker jeg. Hva er det her for noe? Ikke noen psycho dame som bor her, eller? Jeg orker! Jesus, don't you ever quit? Det er Martha! Jeg kan ikke holde noe i handa, for hvis... Fucking god, ass. Ah, fuck deg, Martha. Hva skal jeg si til ham? Ser ikke at jeg leser det her nå med hun der psykoen der bak meg. Her krever vi litt. Jeg lurer på hvor det er. Jeg må ikke stikke hodet mitt ut der nå, vet du.
Ok, Martha bare gå forbi, ja. Hadde ikke gjort noe det. Try to say to him. Jeg kan ikke sitte inn her helt, jeg beklager. Jeg holder meg opp litt courage nå. Det er ikke hvor bitchen er her. Er det Martha's house, eller? Det er for god mulighet for å gjemme seg her, da. Å, fy faen! Hvorfor må jeg ha en kjapp vei ut herfra? Det liker jeg ikke. Jesus. Var det en gammel slakter, eller? Ikke. Ja. Med mellom her da. Så gæl. Å, fy faen, jeg har så høy nerver nå, ass. Fy faen. Ja!
Ja, vi bare presse oss imellom. Åh, fy faen. Jeg skal bare campe. Åh, jeg bud. Værste spill, ass. Jeg er jo helt forbannet ekstrem, jo. Ah, shit, ass. Fy faen, jeg sliter med å komme forbi det greiene. Bare pust. Åh, fytte. Fy faen! Nå kommer pickaxen, liksom. Jeg hører jo alt for close. Men faen, hvordan skal jeg komme meg forbi, jo? Jeg må kanskje lure... Fy faen, ass. And then the child. I will be that plague and that ransom. Yes, Lord, for this is holy ground. Bare jobbe. Åh, fy faen. Kom igjen. Spark den der nå. Bare jobbe. Åh. Ja, bare jobbe. Satan for deg, ekkel dame, ass. Ok. Fuck. Keep moving. Åh. That is the mine. Where the heretics are... That's where they've got Lynn. Heretics. Hver eneste dag. Fremfor hun der Martha, ass. Det skjer ikke. Heretics hver eneste dag fremfor Martha. Martha er helt forferdelig. Åh, fy faen, jeg er helt svett i henne her, liksom.
ta en screenshot. Woho! Nei, det ligger da ikke. Åh, det er Martha, vet du. Skriv den. Here's Martha, my last beloved, most trusted, and my intimate companion since your childhood. I know your faith is imperfect, kanskje? I know that old, worn, warm, adult, det greier ikke, altså. Just wash your cheeks. You think you sin in murder, but hear me, as nine have told you, enemy way I know how. I told you every way nine know how. You would only sin if you stayed your hand. Er det ni-tall liksom? Eller i? Nei, det er i. I know if you... I will do... Okay. You do not chain a nailed dog, jeg vet hva faen jeg. Are you not responsible for the children? Det er jo... Jeg skjønner ikke denne løkkeskriften, men jeg gidder faen ikke å lese piss her. Hva er det for noe pen skrift, liksom? Skjønner ikke en drit, da. Orker jeg ikke. Slepp meg inn, sa jeg. Oi, sant. Wait, wait. This is before I found her hanging. Wake up, wake up. I'm still here. Vi må bare lagre tapes her, liksom. Hvor er det vi skal? Kunne ikke vært litt lys her, da? Ja, selvfølgelig. Det er jo litt ekkelt. Må bruke Martha her i de gangene her, da tror jeg... Da slår vi oss på. Åh! Vi går inn her, da. Oi! Oi, oi, oi. Men batterier her, ja. Vi har kanskje å bruke drømmebatterier. Hadde ikke gjort noe det. Fuck! Åh! Oh, det går ut! Åh! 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 Shit, ass. Åh, fy faen. Ikke ganske god buss, da? Skal den være på whiteboardet der, da? Hæ? Jeg liker ikke det her, altså. Hva faen, da?
Vi skal videre. Eller kanskje ikke. Nei. Hva faen skjer da? Eller er det noe vi skal gjøre i klasserommet der liksom? Nei, vi må gjøre noe der. Det er noe puzzle-greier. Det er det fetteste jeg vet om, men. Det er boring! Selvfølgelig, litt pushes. Det er ikke creepy. You need transparency. What? Hva er det for det nå? Jeg må ha det arket. Det må jo være rundt her et eller annet sted, det da. Det andre klasserommet. Har du noe? Ganske greit. Hva er det for noen stykker? Ja, men det var jeg vakent da. Kanskje jeg kommer litt videre nå? Nei. Hva er det for noe bråking? Det er noe innpå her, tror jeg. Det var vakent. Hva vi har her da? Vi må kanskje gå på en liten exploration. Vi må på hit da. Ja, for det er jo det klasserommet der. Kanskje jeg må dit jeg kom fra. Ja, der nedover her da. Ja, for jeg ville jo utforske en jævla til sektor. Akkurat det jeg ønsket meg. Lukker den døra, sånn ja. Åh, for goosebumps av det spillet her, altså. Det er faen noe børst jeg har vært borti. Gjort noe å finne noen batterier, eller? Her da. Har du sett? En gang kommer du til å banke noen på de rutene jeg er sikker på. Åh, oh, fy faen! Åh, oh, shit! Åh, oh, my god! Åh! Oh. Åh! Oh. Her er noe transparency. Her da. Særlig batterier blir lutet av så fort. Hva er det med stedet da? Tror ikke vi skal inn der da. Det er nok mer spøkelsen driver løper rundt i gangen og troller meg. Det er travelt her, folkens. Jeg lar den døra stoppe, jeg pleier dride. Unforgivable. It's about to say. Sounds about right. Jamma. Var det alt? Må jeg fortsette nedover? Eller kommer jeg forbi her nå? Nei, jeg må fortsette andre veien igjen. Bare hente det kameraet for hva da? Får du bli skremt mer?
Er det noe nede her? Ingen frykt. Bare, bare god stemning. Ok, jeg er tilbake hit da. Ja, men... Hæ? Hæ? Hvordan kan jeg jamme her da? Den er fortsatt jammed. Den begynner å skurre når jeg går ned her, må jo være. Ja, der da. I løpet, for vi kan bli skremt uansett, så er like greit at du blir skremt med en gang. Sånn, ja. Akkurat, ja. Fy faen! Og igjen! Ja, men herregud! Jeg tror ikke meningen at du skal gjemme oss. Fy faen! What the fuck? Fytte helsike, gjorde det vondt i nakken, liksom. Letters? Letters? Kom ikke med deg. Ok. Vi kraver videre. I'm back here. What the fuck? I was just here. Så nå er ikke så skummelt mer, altså. Fucking takk. Altså, det er ingen pause for å spille her. Ingen pause. Det er liksom bare neste skremsel til neste skremsel. Hva faen er det her for noen piss, liksom? Bare bli skremt hele tiden. En som er gøy med det her. Det er noen filmer nå. Skauen, liksom. Gå og hoppe der. Litt sinnsk, eller? Hva faen vi skal gjøre? Thank you.
Er det noen syke greier som skjer av oss, noen bibelske greier? Shit! Er det meningen han skal dette ned, liksom? Følte jeg sto greit imot her, altså. Følte jeg liksom sto imot... Gi meg videokameraet mitt, da. Vi ser oss litt rundt her. Hvor er den veien, da? Vi jo... Det kan ikke være noe skremming inni her, også. Det går ikke an. For faen meg å holde det. This fuck worm mistook his blessing for sickness and tried to leave and I broke him. Do not make his mistake or commit his sins. God and his prophet love you. Ja, det skal jeg ikke vise meg. Måtte dere stønne litt, ja. Var det noen stønning her? Noen som hadde vondt i beinet? Foran meg. Å, fy, det hel... Hva skjer her, da? Nei, men jeg er inni så dumt. Liten er mannen her, da. Hvis det ser ut som en mann nesten, da. Fikk nok, faen meg. Splettet opp, hva faen? Oh. Jeg var glad vi er langt vekk fra Martha, ja. Welcome to this spirit
place of spiritual healing. You are scared and you are sick, as you should be. And you are filled with shame, as you should be. You know that you would not be here. Oi. If not your own sins. But I can make you wonderful and pure again when all this sickness first erupted and crushed in Temple Gate, Papa Noth. In his wisdom and kindness, recognize it for the spiritual affliction it was. Don't believe those crooked and frightened others if they tell you you're sick with the syphilis or gonorrhea. Or any other outward lie. This is sickness of soul, and only by purging your soul will you find health. Stay true, stay obedient to God and to Papa Noth, and especially to his deacon, Laird. God and his prophet love you, Laird. Han er sånn psycho, det. Hallo. Herregud! Jeg trodde du var overleid, ja. Det var du ikke. Jævla møkkerkjæring, ass. Sorry, ass. Oh, shit. Ikke noe overleid dame der, ass. Du var ikke noe hyggelig. Hva skjer her inne? Er det så dårlig alle mann her, da? Oi, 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 oi. Au, au, au. Men for faen, hun gir meg juling, jo. Jeg skal ta faktisk ikke så ille. Det er ufint. Det å være, ass. Gidder å la meg være. Det var ikke godt å få... Sånn, nå tror jeg vi går videre. Det var ikke noe hyggelig. Det jeg kom fra, jeg tror. Nei, her bare... Der skal vi ikke inn. Du, da. Oh, what the fuck? Fuck you! Han gikk rett forbi meg. Ok, ok. Inn her og se her, da. Nei, det her var sykt. Jeg må jo velge meg for en plass å dra. Gjør noen batteries. Henger flere batterier, gutter. Der. Jeg må ha batterier. Det er batteri. Ikke tid til å lese de chapters, ass, egentlig. Eller burde jeg det? Akkurat nå så er jeg litt stressa, og jeg har litt batterier. Litt batterier. Jeg har ikke noen katt med denne her. I proclaim the whore Laird. Oh, what the fuck? What the actual? What? Kommer han med kniven og bare stabber meg i ryggen? What the fuck? Du, han? Jeg kan noe med å gjøre. Ikke deg heller. Han er en møkka folk, ass. Han har batterier, ass. Jeg må komme inn her og sjekke hva som skjer her. Hva er det som skjer med de gutta her da? Jeg trodde han gikk jo rett forbi meg i sted. Jeg skjønner ikke hva faen som er galt nå, ass. Nei, ikke stopp her. Jeg trodde du kunne gå og heal her, men det er jo ikke sant. Nei, så kan du ikke slå meg nå. Gi meg ei ving, og så er det det, liksom.
Jeg må ha det. Jeg må... Et par bibelvers, så er vi good, liksom. Fuck you, fuck you, fuck you! Det er helvete. Vet ikke hvor, liksom det blir sånn, hvilken vei skal jeg velge? Det er så spennende, alt mulig! Vi lukker her, close. Mulig å låse her også, ja. Gikk litt dårlig siste gang, gitt. Det var det, ja. Hva har jeg tenkt meg? Jeg fikk ikke lov til å lese det brevet der, da. Vi gjør sykehold, ass. Ah, fuck you. Ah, snakkes! Nå vet jeg herfra. Her. Gikk from the ledge. Må jo se. Chapter 4. Hear the prophet Solomon say, I fear greatly to hear the voices of his the Lord and denied him in shame and heavy levination, rending the hair from my chest, even by the root. So the blood marked shanks as blood marks the cunt passage of a beast born to toil. Second and Lord made no speakable despair, no? Saying despair not, but open yourself even to me. A wife opens her cunt to her husband and rejoice in creation. Your shame is not your own, saith the Lord, for I am but sore displeased with your fathers. As ye thrive unjustly in the treasury and treasure of thy father's toil, saith the Lord, so do ye justly share in the righteousness and shame of thy father's deeds. Yet only your blood is your own. Therefore, a son of man, saith the Lord, turn ye into me, and I will turn you into you. Turn ye from evil ways, turn ye from your sired. Reading, take pleasure in women, and mark by their natural blood covenant with the Lord, but fuck and multiply as the act was the sign of the Lord. And I am very sore to displease, saith the Lord, with gentle and with heathen and with Pharisees of my gifted nation Zion, who take ease in their affliction and turn they away from teaching of the prophet. Therefore saith the Lord, as thin blood is thin own, and your deeds undone, open yourself to me for the burden of the word, and the Lord is thin. Therefore, as the Lord God commanded, open my eyes, I did see, okay? Mye greier. Det er ikke imponent. I can still find my way to the mine. The Hedgemon heter den, ja. Welcome to Plague. Outside Martha's Chapel. Åh, det var... Må se her igjen. Her da, jeg må lese den, Martha. My best beloved, most trusted, and my intimate companion, since your childhood, I know your faith is imperfect. I know that the old worm doubt gnaws at your heart and tears wash your cheek. You think you sin in murder, but hear me. As I've told you every way I know how, you would only sin if you stayed your hand. If you do not
chain and rabid dog. Are you not responsible for the children the bitch attacks? If you do not crush the spider in your infant's crib, are you not responsible for its venomous bite? If you leave a fire unchecked, are you not responsible for every innocent burnt? In every case, sloth would make you a murderer. You would need a lift. You wouldn't need lift a finger and still be a terrible killer in the mind of God. Just as every life you do not take, you could even maybe defeat the enemy who would murder and rape the whole wide world. It's killing by sloth. Or the enemy surely rabid and venomous and hungry. Inferno. Hold fast, push the knife. You need no forgiveness because you do not sin. You know the temple gate needs you. Know that I love you, like God loves you not. Jeg fikk i hvert fall litt klarhet i hennes... Den leste vi ta. Denne tror jeg vi har lest også. Her leste vi ikke. And the Lord took my Beirut's in heart, took bones of dead Zion, publican swine, and in the murk of the outer dark I became as... And I became as cloud commerce, I turned... Ja, du kan pause videoen og lese det her selv. Jeg bare skumlest litt imellom det nå, for jeg har allerede lest en del. Jeg vil bare finne den lille teksten. Var i stad her, ja. Clean text. I proclaim who Lord is nation. I proclaim the survey of layered who is a damnation. I proclaim prayer of this layered who is a nation. Iron is. Ok. Det er ikke bra det greiene her, ass. Vi må ut igjen herfra, tror jeg. Jeg må oppover igjen, da. Psykoen der. Reload. Du, skal du drive og kødde meg også? Ikke tid til det, ja, du. Orker jeg ikke, si. Er det noen batterier, da? Det neste er sted. Vi må videre oppover. Så dårlig stelt her, ass. Dårlig stelt med folk her. Jeg tror vi lukker den døra her. Hvordan det låser vi? Det er flott. Batteri her, da. Bare veldig sånn. Nei, nei, nå slutt! Faen, også. Nei, oi, sånn. Vi må faktisk stikke. Jeg fikk jo ikke sett hva som skjedde der, for hun har en psycho etter meg. Hva faen er det som skjer, da? Fikk jeg ikke med meg hva som skjedde? Det er ikke bra. Jeg kan jo egentlig pike med kamera, det er helt glemt. Det er den som har blødt litt, ja. Åh, fy faen! Åh! Faen for noen robuste briller, ass. Nå må jeg ha plexiglass, ass. Hvor skal jeg stikke, hva? Twin, eller fra Dead by Daylight?
Han stikker, ass. Vi må taktisk reload, kamerat. Er det noe? Det er noe skummel han der, bitchen. Det er bare å komme seg mellom skaven. Oi, satt! Han var dårlig til å skyte, ass. Vi bare... Han har dårlig tid til taktisk reload her, altså. Ja, jeg må inn. Vi må inn. Nei, nei, ikke kan du gå inn. Gå ikke kan du gå inn. Ja. Hva gjør vi nå? Det var litt dårlig til å skyte, ja. Ja vel? Hva skal jeg gjøre her, liksom? Oi, satan, se altså, kom med lada hans, liksom. Det er reine archeren, vet du. Nå er hjemme hos i Sivighet. Ja, aimbot, eller? Er det aim assist? Aim assist. Aim assist. Faen meg igjen, vet du. Blø jo, vet du. Det er dårlige tider, ass. Vi må bare heale. Ja, fuck han der, da. Hvordan skal jeg komme meg unna dere pissa her, liksom? Må faktisk løpe. Det er noe gærent her, ass. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal, ass. Hvor er jeg? Hvor sken, liksom? Her, da. Ja. Det er noe med å trenge. Åh, hva faen? Det er noe med det, ja. Nå tenker jeg vi har spilt nok for deg. Vet du så på, og siden har vært et enormt med jumpscares nå, så må jeg faktisk ta en pause, for det blir veldig mye på en gang. Så, stay tuned.